Hei, og velkommen til 7050 Duskrevyen. Som mange kanskje vet, så henger det en pendel i realfagsbygget på Gløshaugen. Pendelens svingning følger jordas rotasjon, og det her vises ved at pinnene som i sirkelen rundt pendelen blir slått ned etter tur. Men hvem det som setter opp pinnene igjen? Pendelen. En av de største mysteriene her på Gløshaugen. Alle har sett pinnene dette ned, men ingen har sett seg reise seg. Hva det som gjør dette? Reiser de seg av seg selv? Det statsministeren? Eller det rett og slett utenfor vår fatteevne? Eller det bare manglende research fra min side? Tilbake til studio. Sola skinn, snøen smelter og lukta av hundebæsj fyller lufta. Endelig det vår. Men det dessverre ikke bare fryd og gammen. For det nemlig denne årstiden som har den aller høyeste rasfaren. Stemningen euforisk, nesten litt spøkelsesaktig. Jeg prøver ikke å snakke for høyt. For hvis jeg gjør det, ja, da kan raset gå. Jeg står her med geolog Ragnar Thorsvik fra NTNU. Jeg lurer kort og godt på, det trygt å oppholde seg her i Dødensdal? Ja. Det trygt å bedrive aktivitet nede på kunstgressbanen også? Med mindre de på en eller annen måte klarer å skli på isen, så det helt trygt. Interessant. Tilbake til studio. Det var alt vi rakk for denne gangen. Vi tilbake neste uke til samme tid.